Så i dag så hadde vi en liten stream på sånn 3 timer ish, og det gikk faktisk veldig bra. Det var en god del som var innom og så. Jeg fikk 4 nye followers bare i dag, så tusen takk til dere som fulgte. Så håper jeg flere kommer innom etter hvert. Skal prøve mer Chain Together, og så kanskje vi tar mer Risk of Rain. Vet at det ikke var helt for alle, men for de som vil, så er det bare å hoppe innom chat og bare si hei. Så er det nok. Så satser vi på at det blir flere streams framover. Jeg skal prøve i hvert fall. Ta sånn speedrun til affiliate. Ta any percent, no cheating. Glitchless. Hella glitched. Alright. Takk til dere som så, hørte på YouTube. YouTube ble litt sånn skuffet, men det var fordi jeg ville satse på at folk skulle gå over til Twitch. Og da snakkes vi i neste episode av Skifabrikken i morgen. Jeg tar en dag pause, så snakkes vi i morgen på neste episode av Skifabrikken. Takk for at du så på.